Utover oss. Og far, han kom.
tenk, kunne som Johannes bare hvile hodet mot Jesu bryst i trygg forvissning om at det er et hvilested der med Jesu hjerte. Når alle skal og bør og må rope som høyest, kan jeg bare stoppe opp og puste. Lytte til hjerteslagene som banker rolig. Et barn roes ned av mors hjertes lyd, sies det. Er det slik når hun hører hjerteslagene til sin skaper? Ja, jeg tror det. Jeg har vært der. Er der. Jeg løper dit når dagen krever skitt for et lite menneske. Midt i Guds plan. Midt i livet. Midt i han som er. Hvorfor jeg valgte å dele akkurat det jeg har, når vi snakker om Helligånds gjerninger, så begynner alle å snakke om alt vi skal gjøre, og alt vi skal utrustes med, og alt vi må bedrive, og hvordan vi må bli fylt, og vi må bli utrustet, og vi må bli stansatt, og vi må dit, og vi må datt, og vi må sånn, og vi må slik, og vi må alt mulig forskjellig, som vi alt dette som vi må, og vi må bli fylt med Helligånd, og vi bestiller seg helt ubrukelig, og vi må, og vi må, og vi må, og jeg er så lei av alle disse må, rett og slett. Fordi at det er den Hellige Ånds gjerninger. Det er han som gjør gjerningene. Og kan vi si, vi får lov å henge på. Men det beste er at i stedet for at vi skal få noen gjerninger og gjøre den Hellige Ånds gjerninger, så skal vi få lov til å hvile hodet inn til Jesu bryst, sånn som Johannes, og lytte til hjertelyden. Og derfra sprenger selve livet ut. Er du med? Det er sånn, jeg har lyst til å sette deg fri med en eneste gang. Slutt å gjøre så utrolig mye greier. Kan du slutte med det? Dette er ikke en sånn utrustningshelg hvor du skal nå bare liksom you
Du skulle si
lyst til å liste opp, det en fantastisk sånn, meny. Om alt dette som den hellige han gir alle sine nådegavene. Og det liksom, ok, hvilken gave jeg? Hvilken gave du? Jeg har spørt, du har tre nådegavene. Du har bare en, men den jo den største, ikke sant? Og så har du den ånden, og du har den. Og så, hva driver vi med? Hva det for slags barnehage? Vi Guds folk. Altså, det ånden som gir etter som han vil. Vi måler ikke vår kvalitet innenfor Gud eller mennesker eller åndighet utifra det. Men det jo helt nydelig, for disse damene skal være blant oss. Det liksom ikke noe, og det står at vi skal jage og med iver etter dem. Men så det en gave som mange, veldig mange, den har jeg holdt på med av og på, i Jesu. Gaven til å skille ånder, kaller vi den. Kanskje det var et litt annet navn på. Men det var sånn som jeg ble, det het da jeg var helt nyfrelst. Det liksom det som har borret seg inn, gaven til å skille ånder. Og den sånn, å nei, det er ingen vil ha den. Eller kanskje litt da. Men gaven til å skille ånder er den som vi virkelig bør søke med iver. Ja, jeg vet det står at du skal søke med iver og tale profetisk, jeg vet det. Men jeg tror bare sånn, ikke tenker det sånn, nei, det er ikke det som står sånn, for jeg vet hva det står. Men i denne tida, det har sikkert vært opp etter også, men i denne tiden vi lever i, så må vi kunne ha denne gaven aktiv i våre liv, gaven til å skille andre. Hva er det? Noen tenker at, ja, jeg ser dæmonen. Det sitter igjen på lampa der, på hodet, og en under stolen der borte, og det er liksom, det er sikkert 50 stykker på utsiden, som skal ta oss, og folk leiter etter dæmoner overalt, og sier, jeg har gaven. Gaven til å leite etter dæmoner, du trenger noen gave for det. Det holder vi nå på med hele gjengen støtt og stadig, og vi synes vi ser dem overalt. Det du ser etter, den som leter, han finner. Leiter du etter det, så finner du det. Jeg håper at hvis du ser dæmoner, så håper jeg at du ser engler også. Fordi at begge deler hører til. Og så kan du skille mellom godt og vondt. Men det er ikke gaven til å skille ånder som egentlig. Du kan, det, altså, gaven til å skille ånder, det er en evne til å skille det ekte ifra det uekte. Ikke sant? Du ser sånn som for eksempel altså, sånne uekte penger, ikke sant? De ser veldig like ut. Og så er det at du må ha noe sånn som du vet, hvordan tester vi og vet at den ser helt lik ut. Ja, men dette her er penger, ja da. Og det er så likt at altså et tre med øye sliter med å ta, liksom på en måte finne ut av det. Men det finnes visse sånne ting som gjør at vi kan finne ut om noe er ekte eller falskt. Gaven til å skille ånder, det er denne evnen til å skille, rett og slett. Og det er faktisk viktigere å kjenne igjen den hellige hans nærvær. Å kjenne igjen den hellige hans nærvær, det er viktigere enn å kjenne om det finnes en dæmon i rommet. Rett og slett. Det er så mystisk og fantastisk, disse som kommer her bare. Jeg kjenner jeg lukter liksom, jeg tror det er troll her eller noe. Vet du, og vi blir jo så imponerte. Og så kan du si visse greier, så jeg skal få skrike og velge og få kaste deg ut en eller annen eller et eller annet sånt. Og så er det, wow, det er mer spennende å gå. Det er jo bare, jeg ble så underholdt på møte i dag. Vet du, det er viktigere å gjenkjenne den hellige ånds nærvær. Enn å bruke blikket på alt mulig sånn. Vi trenger å vite hva som er ekte, og hva som er uekte i dag. Det er så mye av det vi kaller fake news i media. Hvordan skal vi vite hva som er sannhet og ikke sannhet? De fôrer oss jo med en hev med søppel. Og midt inne der er det noe som er sant. Og hvordan skal vi vite? Vet du hva? Der kommer den hellige ånd hos hjernen. Herre, altså hvis vi mangler visdom, så står det vi skal be om visdom, vi skal få visdom. Dette er
å snakke om. Men det kanskje minst like viktig å gjenkjenne fraværet av ånden. Når folk påstår seg å inneha Guds nærvær. Ouch! Men det var ikke noe kosepreken. Skal vi ikke kose oss litt nå da? Vi må kile på disse tingene. Men vet du hva? At vi... Altså, jeg er vel kanskje... Jeg stoler ikke helt på min egen evne. Kan jeg si det sånn? For at jeg er liksom under opplæring, og jeg kjenner på det at jeg kan være på møter hvor folk er sånn, halleluja, det er så fantastisk, og jeg sitter og kjenner, jeg kjenner ingenting. Og jeg tenker, gud, er jeg liksom, jeg er nesten så jeg tar pusten på meg selv og tenker, hva er det for noe gærent? Og bare, skjønte du den friheten? Og så skal man ikke juge heller, men hvis man bare sier nei, så hvis man kritiserer at det er der, da. Men altså, hvis du ikke kjenner det, så kjenner du det. Ja, men frafallen, det er gærent med deg, så ikke du kjenner at det bruser opp og ned, frem og tilbake. Det kan jo selvfølgelig være andre årsaker, men det kan jo også være at du faktisk har denne gaven, da. Du skjønner det. Verden vil bedras. Vi trenger gaven til å skjelne. Og jeg vet jo at man kan sitte og ha en dårlig dag, og ikke merke noen ting. Man kan være der, man liksom, og det Guds nærvær er så sterkt, men jeg må innrømme det at jeg har vært på utrolig mange møter, og jeg ikke har kjent noen ting. Må man kjenne noen? Nei, man må ikke det, men vi har bare kjent det at jeg kan gå hjem snart, liksom, er det. Jeg kan ikke snike meg ut i luften, men jeg satt meg på andre rad. De kommer jo til å... Hvis jeg går nå, så kommer de til å tro at det liksom... Og så har jeg liksom følt på det, da. Så jeg har liksom... Men jeg har nesten lyst til å bare snike meg ut. Jeg har ikke lyst til å fornærme noen, men jeg har liksom bare kjent, jeg vet hva, dette her er bare... Er det bare meg, eller? Nei, takk. Tusen takk. Og jeg tror du må være ærlig på det, og noen ganger så kan det være våre fordommer. Så derfor er det viktig å si, ok, Herre, vis meg, er dette deg? Så får du korrigere meg hvis jeg er, hvis det er noe. For det kan jo fort være, liksom, at jeg er litt sånn i streva. Og jeg kan plutselig henge meg opp i skoene på breddekanten, eller sånn, men jeg får ikke med meg resten av meg. Herre, jeg er kjøtt i skoene. Altså, jeg er jo så, det er mye kjøtt her. Det er fortsatt mye kjød. Det er mye å gjøre. Det er en ånd. Ja. Det er en helt annen pleggen. Men, ikke sant? Jeg kan bli så opptatt av det. Liksom litt sånn her. Nei, jeg ser han hadde skikkelig fin bil. Er det han som er korrekt for deg? Altså, skjønner du? Ja, altså jeg... Ja, dere er sikkert så heldige at dere tar ikke noe annet, sant? Men jeg er litt der. Og kan du si antageligvis har han sikkert fått bilen av Gud eller hva som helst, det vet ikke jeg nå, men jeg har ikke anelse, men altså jeg kan fort bli litt sånn, og da blir jo, da har jo jeg på meg helt feil briller, og da får ikke jeg med, det er jo ikke åpen for det Guds ånd, så da må jeg justere meg, så det er jo ikke liksom alltid at hvis ikke jeg får noe uttale, da kan det hende at det er jeg som må justere, så ikke alle andre, så vi har ikke fått liksom, i oppdrag, vi har ikke fått fordømmelsens tjeneste, vi har fått forsoningens tjeneste. Det er helt annet. Men denne gaven til å skjønne hva er Helligånds gjerninger iblant oss? Hva, altså, du kan se mye rart, og du kan tenke, hæ? Er det der, Helligånd? Ser det sånn ut? Nei, det var umerkelig. Det er liksom sånn at det er så viktig å skjønne. Jeg kommer på en historie, jeg vet ikke hvorfor jeg er det bare jeg som har noen fantasi å komme bak at det er så bare noen som skal ha. Jeg fikk tidlig, uten at jeg visste det, så var det tydelig at noe av denne gaven var i funksjon med livet mitt. Da. Jeg var så forvirret, for at jeg tenkte jeg kan ikke være frelst, det må
må være noe gære med meg, for det liksom, tenkte, det må jo være, når alle andre synes det er så fantastisk, og så ser jeg noe helt annet, jeg tenker, det må jo være, tenkte jeg, jeg får være hjemme og lese Bibel, tenkte jeg, holde meg unna alt av møter, og det ble så kluss. Og så hadde vi ei, og dette er jo mange år siden, vi hadde ei som var med i, ja, hun var med litt i lovsangen, faktisk, var jeg. Og var liksom en del av menigheten på det stedet hvor jeg var akkurat da. Og det var sånn, det var veldig sterke møter vi hadde da, veldig sånn, hvor den hellige han fikk lov til å berøre mennesker, og mange ble frelst, og det var veldig mye folk fra evangeliesenteret som var innom, og det var mye greier. Og det var denne her skjønne jenta, herlig jente. Men det som var så sprøtt var det at, jeg husker, jeg tenkte ikke så hardt over det, for jeg skjønte ikke så veldig mye, men det var vel et eller annet som, for at jeg var med og ba for det, og hun gikk jo ned for tellings, og det samme etter, og ble jo liggende på gulvet der. Og jeg ble skatt og litt, og tenkte, oi, ja, jo, jeg hadde jo sett det, men jeg tenkte liksom, jeg var jo med på det. Det var jo spennende. Men liksom, man er jo litt barn, sånn barn i begynnelsen. Så, men det jeg ser at hun blir liggende på gulvet, og hun bukter seg som en slange. Det var så, det var nesten så du kunne kjenne stanken fra avgrunnen, altså. Hun bukta seg som en slange, og det var sånn ordentlig, sånn, ikke sant, du kan si at det er et uregn om, men alle onde åndre er uregne, altså, hallo. Men den her, den var så slibrig og så ekkel, og rett og slett sånn, jeg vet ikke, jeg må si det rett ut, han var stikt ut seksuell. Gud, det var ordentlig ekkelt å se på. Skikkelig ekkelt. Og jeg står jo der, og jeg tenker, ja, men jeg ser på de andre og tenker, skal vi hjelpe ham? Dette er jo ikke, og de andre bare, halleluja, så herlig søster han også blir møtt av Gud. Men jeg bare, ja, men, hallo, dette er jo ikke, nei, da, vet du, nå er du overreagerer, Sofie. Det der er det ingenting. Nei, og jeg tenker, ja, men vi må jo få satt jenta fri, hun er jo så skjønn, hun er jo så vakker. Ikke sant, du kan jo ikke være plaget av dette greiene, jeg kjente nesten, jeg knurret inn i min arm og bare, liksom, jeg tenkte, ja, men jeg visste ikke hvordan. Jeg følte, er jeg den eneste som ser det her, liksom, med sånn kreisers nye klær? Er jeg liksom den eneste som ser? Er det jeg som er skitten i tanken her? Skitten jeg, liksom... Og det er så... De andre var liksom bare, halleluja, og de ba, og de var sånn, jeg vil kjenne sånn fred, og Jesus er her, og jeg bare... Så stiller vi oss opp igjen, og så detter vi ned. Er det den hellige ånds gjerninger?
så mange mennesker som faller i denne i møtesettingen. Og så reiser det seg opp som om ingenting har skjedd, og så liksom, jeg har jo hørt det der nabokjæringen, hvor fæl du er. Og så tenker jeg, har ikke du nettopp? Har ikke du nettopp vært i Guds nærvær? Skal det ikke det? Skal det ikke skje en forandring? Skal det ikke være en forvandling? Skal det ikke være glede, fred? Skal det ikke være noe store som skjer? Skal det ikke være synlig når du har vært i Guds nærvær? Skal det ikke på frukten skal tre kjennes? Som bare liksom flyter med. Ok, hva stilen her? Ok, her løfter vi hendene, da løfter vi hendene. Her løfter vi ikke hendene, da løfter vi ikke hendene. Her synger de tunger, da gjør vi det, og her gjør de ikke, nei, det gjør vi ikke det. Og så, ok, liksom, og her, her ler vi. Ja, da ler alle. Og så hopper vi opp og ned, vi låser sammen, alle hopper. Og så her danser vi. Og så er vi liksom på en måte litt sånn, sens, er det noe her? Jeg tråkker kanskje på et part her eller noe, men jeg synes det at det, vet du hva, de må forberedes for det som nå ligger for dem. Det må være ekte. Det må være ekte, det må være reint. Det må være, og det ikke noe sånn fordømmelsesgreier. Det sånn at liksom, det ikke det jeg mener, men jeg mener det at vi må faktisk motta visdom ifra Gud. I hvert enkelt tilfelle. Det finnes en bok som jeg anbefaler på det sterke. Den dessverre ikke på norsk, men den på engelsk, og jeg håper den ble oversatt til norsk. Jeg var i prosessen med å faktisk å skulle gjøre det, men jeg måtte betale regningen, så det var aldri ikke jeg penger til. Men uansett, og den i forhold til denne vekkelsen som var i Toronto, og der var det mye kritikk. Der var det mye rart. Men det var mye ekte også. Og kan du si, de har stått i vekkelse i alle de årene. De har, altså det er det eneste stedet som faktisk fortsatt ber med folk til frelse, altså mer enn en på hvert eneste møte de har. Folk kommer og blir frelst og blir stansatt og blir utrustet og er solide kristne mennesker. Selvfølgelig det finnes jo alltid noen som ikke blir det, men altså, det er, men han som har, han som står som far i huset, da, John Arnott, som kan sikkert si mye rart om ham. Man kan sikkert ha mye meninger om det, det er egentlig opp til deg. Men han har skrivet en bok om hvordan manøvrere i et sånt kaos. For når dette brøt løs, så hadde det folk som bjeffa, folk som hadde papirsverd, og folk som dansa, og folk som lo, og hadde hekser som putta amuletter rundt om for å få stoppet det som foregikk. Du hadde mennesker som gråt, du hadde mennesker som plutselig så gulstøv, og du hadde så mye greier. Jeg tenker, hæ? Er det dette Gud da? Og han selv gjorde det også, for han opplevde ikke noe av det. Det er bare sånn at han blunket to ganger når det hele ankom. Han var tatt ikke noe som helst, ingenting. Og han burde på, og så skal jeg manøvrere i dette kaoset. Det var kilometer av kø av mennesker som skulle inn på møtene. Det skjedde så massive mye greier, og det var så mye kritikk. Og han tenkte, tenk om det rett. Tenk om dette her noe annet. Tenk om dette ikke Gud. Tenk om jeg tar feil. Så han gjorde det beste han kunne gjøre. Han gikk til Jesus. Ødelegge det som du gjør, men det som du ikke gjør.
Når du ser noe som du synes merkelig, stopp og spør. Er det til deg, Jesus? Og jeg tenker, tenk om vi kunne være litt mer at Jesus vår kilde. Mye som rart. Mye som merkelig. Men det, hvis du leser Gamle Testamentet, så ser du jammen var mye rart det. Det var mye som ikke kunne forklares, altså. Det var mye som jeg hadde kalt for både det ene og det andre, skal jeg bare fortelle. Hjelper ikke det for å stå der? Helligånds gjerninger. Hva den Helligånds gjerninger? Alvorlige greier. Du vet at det, disse menneskene såkalt der ute, såkalt disse, de kjenner lukta på en falsk kristen på mils avstand. Og de går ikke. De er ute etter ekte vare. De vil vite at du er ekte vare tvers igjennom. De gidder ikke å dra på møter med folk som leker kristne, eller som har sin egen agenda på ting og tang. Og de finnes rundt omkring. De gjør det. Mahatma Gandhi, han sa, Mahatma Gandhi sa, ja, ikke sant? Mahatma Gandhi holdt på å bli kristen. Utforska Kristus og Kristusliv og ønska virkelig å hengi seg til den kristne tro. Studerte Jesus, studerte. Og så sier han, jeg skal ta det først på engelsk og sitere, og så skal jeg oversette det. Han sier, I like your Christ. I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. Jeg liker din Kristus. Jeg liker ikke dine kristne. Dine kristne er så ulike Kristus. Hvorfor kalte de kristne for de kristne? Fordi de var Kristus like. Hva var det Jesus gjorde? Han gikk ikke opp i ansiktet på folk og sa at ja, du, de synder ikke. Gjorde han det? Nei. For det var så å klandre folk og baksnakke og holdt på med kritikk og alt. Nei. Men Helligånds gjerninger er det samme som Jesu gjerninger. Men Helligånds gjerninger midt i blant, du skal kjenne at det er Helligånd, så er det, da har du visse ting. Du har noe som kjenner igjen at mennesker er drevet av anden, de har en fryktløshet. Hva betyr det? At hvis du da har angst og sånn, så kan du liksom ikke... Nei, fryktløshet er at du ikke er redd for å komme løpende inn til far på hans himmelske kontor og si, pappa, hjelp! Du har frimodighet innenfor faderen, fordi du vet at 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 du er elsket av faderen. Du vet at du er et Guds barn. Du vet at du er velkommen. Du vet at han er den som er opptatt av deg. Det er fryktløshet. Du kommer inn for faderen som om du aldri har syndet noensinne, selv om du nettopp har gjort en eller annen gang. Du kommer rasende og sier, pappa, hjelp! Vet du hva som har skjedd? Nå må du hjelpe din nabo, for den har du så far. Og det, ikke sant? Den er fryktløshet. Det er ikke en Helligånds gjerning. Det er en fryktløshet, det er en kjærlighet over det som har blitt sånn. Det er en kjærlighet i bønn. Og så om de sitter stille, så de ikke er den minste visken her, men så stor frimodighet innenfor far. At de skammer seg ikke for å spørre om hva som helst. Det er en fryktløshet over de som er drevet av Guds ånd. Det er et sånn som vet du at de kommer ikke med skam, men de ser opp til ham og de stråler av glede. Det er en helt annen måte å bevege seg på innenfor Gud. Det er et så sterkt kjennetegn at du er fylt og drevet av Guds ånd, er det at du har denne fryktløsheten overfor Gud. Ja, du kan bare slite med både spennløshet og angst og alt det greiene. Det er ikke det det handler om. Men du kommer til Gud. Du kommer til ham. Som et barn. Helt der. Pappa, kan du få en is? Det er fire ting her som jeg bare skal ta for å få summere akkurat den biten her. Det var den fryktløsheten.
så er det dette med kraft. Det er så mange som serverer oss og kjøttsuppe uten kjøtt. Det er så mange som sier, ja, vi har kraft, å, vi har kraft, å, vi har kraft. Vet du, å, men ikke det skjer så mye tegn i drømmene. Og det er gære der, og ja, film på lærret, og det er så fantastisk. Se her. Og så sitter du der, da. Men du tør jo ikke å la de med rullestol for å komme frem til forbønn. Men kan du høre oss litt, sitte bak deg litt eller annet ting, så skal vi bare få alle disse folkene til å falle her foran først. Ikke sant? Det er liksom... Guds hellige ånd, den kommer med kraft. Det er kraft. Og selvfølgelig så er vi litt i vanlige hvor vi er med fryktløsheten og kraft og alt det der greiene der sånn. Men det er det den hellige ånd kommer med, det er dynamisk, er det ordet. Og det er disse ordene som ligger bak dynamitt. Og jeg ser tilfellet, du var litt usikker. Så det er liksom det er en eksplosiv kraft. Det er en kraft til tegn under og mirakler. Det er sånn at vi kan si, Herre, jeg trenger mer av det her. Den hellige ånds gjerninger, den blir Mm-hmm.
så bare tenker jeg, jeg elsker mannen min, måten han sier ting på. Om de ikke skjønner det, who cares? Sånn er det. Han får lov å si ting på sin måte. Ikke sant? Det er kanskje en banal måte å, liksom, men bare sånn, selvkontroll. Selvkontroll. Når du har lyst til å sladre, du bør være. Når du har lyst til egentlig å ta den ekstra kakebiten. Selvkontroll. Når du har lyst til egentlig å sette deg ned og hvile, og du kjenner at, vet du hva, Herren sa at jeg skulle sette meg ned og lese skriften. Men jeg kjenner at det er liksom over igjen. Jeg må bare gjøre det først, gjøre det først, gjøre det først. Selvkontroll. Jesu føtter. Selvkontroll. Det noe som medlem bare driver til og driver til og driver til og driver til. Og det liksom, hva den hellige ånds gjerninger? Du tenkte kanskje, ja, nå skal vi ha bam, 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 full part med hellige ånd og ild og alt mulig rart. Men jeg tror det at det noe som viktigst når vi går, uansett hvor vi, altså, når vi går inn i den tiden som ligger foran nå, så må vi vite hva som den hellige ånds gjerninger. Og hva som våre gjerninger, og hva som den ondes gjerninger. Fordi, jeg skal avslutte med det her, i Joel, det gjentas i Nyttestamentet, men vi tar det der. Så må jeg ikke ha finne igjen Joel, han gjemmer seg hver gang. Kan du begripe? Joel, kapittel 3. Kapittel 3. Og deretter skal det skje at jeg vil utgyde min ånd over alt kjøtt. Deres sønner og døtre skal tale profetiske ord, deres gamle menn skal ha drømmer. Og deres unge menn skal se syner. Ja, også over treller og trellkvinner vil jeg utgyre min ånd i de dager. Og jeg vil gjøre underfulle tegn på himmelen og på jorden, blod, ild og røyksøyler. Solen skal forvandles til mørke og månen til blod før Herrens dag kommer den store og forferdelige. Og det skal skje. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. For på Sionsberg og Jerusalem skal det være en flokk som har sluppet unna, slik som Herren har sagt, og blant de overlevende skal de være som Herren kaller. Og så går det videre i en sånn dum greie over hele opplegget, og så står det i vers 15, han som er veik skal si, jeg er en helt. Takk Jesus, takk Jesus. Og så står det i vers 9, skare på skare samler seg i avgjørelsens dag. Avgjørelsens dag. For nær er Herrens dag i avgjørelsens dag. Vers 21, Herren skal brøle fra Sion, han har sin røst høre fra Jerusalem. Himmel og jord skal skjelve, men Herren er en tilflukt for sitt folk og et vern for Israels barn. Og dere skal kjenne at jeg er Herrens Gud som bor på Sion, mitt hellige berg. Og Jerusalem skal være et hellig sted, og fremmede skal aldri mer trenge inn i det. Peter, han gjentar det her på pinsefestens dag, så gjentar han det første jeg leste. Og deretter skal det skje at jeg vil utgyde min ånd over alt kjøtt. Dette er grunnen til at jeg drar opp igjen Helligånd og Helligånds gjerninger. For jeg tror det er en forberedelsestid, fordi Gud skal utgyde av sin ånd. Det skal skje de siste dager. Tenker jeg, skjedde ikke det da på pinsefestens dag? Nei, det var ikke alt kjød, det var 120 stykker samlet.
på øvelsesalen. Profetien ikke ferdig oppfylt. Alt dette andre som står her ikke ferdig oppfylt. Så dette vil komme, at det skal skje den siste tida, og den vi på vei inn i nå, føre alt dette her, dyrets merke og alt dette her, at Gud skal utgyde av sin ånd. Hvilken ånd? Hellige ånd. Over alt kjød. Men da skal du vite at da krigen der. Hva det som Gud? Hva det som fra mennesker? Og hva det? Og da må du og jeg vite med himmelsk visdom. Og hvordan vet vi det? Spør Jesus. Spør Jesus. Ikke sitte der, jeg har sett og hørt om dine døds. Slutt med det der greiene der sånn. Det barnehage visvass. Skal du klamre om sånn gul eller rød spare eller hva du er sånn for noe tull? Slutt med å bli modne kristne og slutt å se på hva alle andre holder på med. Hva du med han å gjøre før du meg. Se til at du har din sak i orden med Gud. Ikke drive av oss, skal rive flisen ut av din brors øye, og så har du selv bjerke deg selv. De barn veldig klar på det. Vi må forberedes for disse siste dager, hvor Gud vil utgjøre av sin navn. Og da vil du se mye rart. Lov meg at du moden nok til å ikke kritisere. Og det du ikke forstår, det viktig å gjenkjenne fravær av anden. Men det like viktig å da gjenkjenne når det den hellige ånd. Men det veldig mye av det vi driver med som ikke den hellige ånd enig. Sånn det bare. Mye har blitt ritualer, mye har blitt det vi gjør. Men hellige ånd får lov å fylle kirker og bedres igjen. Og sine temper som oss. Så vi inne i en forberedelsestid. Og da spørsmålet, hvor mye får den hellige ånd lov til å innta tempelet sitt, som det med meg? For det står, bli fylt av ånden. Det betyr at det liksom ikke bare at det skal kripple på ryggen, da det hele tempelet, hele deg, fra topp til topp. Bli fylt av ånden, og det vel der jeg kommer til å slutte i dag. Men det liksom sånn man tenker, liksom, ja, da skal vi... Hvis du tenker på noe etter det jeg sa i sted, så det ingen som tør å stille seg opp heller, for du var redde for. Tenk om solen sier, det tar jeg ikke kun. Da la de hendene på dem, og de fikk den hellige ånd.
Dere skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Så Bibelen sier, og Jesus han bøyde seg ned og holdt rundt spedalsk. Så jeg ikke redd sånn, men vi må vise hensyn. Det ikke noe vanskelig for meg å be for noen på avstand. Så det liksom ikke, la ikke sånne ting være til hinder. Men hvis du ønsker forbønn, så har vi en tid med det. Og så har vi vel litt lovsang opp igjen. Eller hva med det for oss? Det jo noen nydelige toner fra Nelly opp. Og så skal jeg bare passe på liksom, at hvis du lurer på hva jeg leser fra, så ligger boka bak der. Og så musikken og tonene de jeg sa meg fra Gud, så er det bare sånn frihet. Hvis du kjenner at nå har jeg fått nok, så er det helt lov å dra hjem.